tilbake igjen til en ny video her på kanalen min i en litt annen vinkel av rommet mitt, så jeg tenkte å prøve ut litt forskjellige bakgrunner, sånn at det ikke blir den samme bakgrunnen hele tiden, for det kan bli litt kjedelig. Så i dag så har jeg tenkt å lage en first impression, og det blir da på ny foundation jeg har fått. Det her nå er Maxi Studio Face & Body Foundation, og den her nå har jeg hatt lyst til å prøve ganske lenge. Det er også den første MAC Foundation jeg prøver, så jeg er ganske spent. Sånn ser den i hvert fall ut. Jeg har i fargen C1. Eneste jeg har prøvd av denne her nå er bak på hendene mine for å se om det var riktig farge, og det så ut som det var ganske bra fargematch, og jeg er utrolig spent på hvordan denne her nå er. Mest fordi at jeg elsker MAC sminke generelt, og det er en av favorittmerkene mine. Så det å prøve ut en foundation er ganske sånn nytt, så jeg har tenkt å gjøre en first impression på denne her nå, og vise hvordan jeg på en måte føler den blir lagt på ansiktet, og hvordan den holder ut hver dagen. Så jeg skal ta og påføre den nå på fjesen mitt. Men jeg skal bruke halvparten av ansiktet mitt med primer, og andre halvparten uten primer, for å se om at det er nok forskjell på om at du bruker primer eller ikke. Så jeg skal først starte da med Nivea Men sin aftershaving balm, som dere sikkert har fått merke er min favoritt primer. Ja. Og da skal jeg ta og påføre det i halve ansiktet. Eneste jeg har brukt sånn tidligere nå er da ansiktskrem, vanlig ansiktskrem og øyekrem. Så det er det eneste jeg har brukt tidligere, så da skal vi ta og starte. Da skal jeg ta og påføre foundation, og jeg skal da bruke en sånn kabuki, flat kabuki-kost. Dette nå er da Soeva sin 104 buffer, så jeg skal ta da og bruke den når jeg skal legge foundation. Så, jeg vet ikke, trenger man å riste den eller noe? Nei. Jeg kan riste om, for sikkert skyld, for å være sikker. Så skal jeg ta litt på baksiden av hånda mi. Og da skal jeg ta og begynne å legge foundation. Da finner du et bra fargematch. Plassere produkter rundt i ansiktet og så den inn. Ja, vi prøver det. Det er det å lage på nesa som er på en måte det store spørsmålet her da, fordi en god del foundation ikke legger seg fint der på meg. Så her så blir det. Sånn, da har jeg lagt et tynt lag, og den dekker ikke sånn ekstremt mye, men jevner litt ut fargen i ansiktet mitt da. Det er det eneste jeg ser, så jeg skal ta og legge et lite tynt lag til. Så langt så ser det ut som at den siden uten primer, hvertfall på nesa, ser mye bedre ut enn på den utenfor. Der har det på en måte flaket seg litt. Så ja, vi får se om det går an å bygge den opp til et lag nummer to. Den kjennes helt sånn silkeaktig ut. Det er noe jeg liker. Helt klart fint å bygge den opp til et lag til da. Tok litt mye, så jeg skal bare ta og blende litt inn i. Da har jeg lagt foundation, og jeg kan definitivt si at det er litt mer sånn dewy finish. Det er ikke noe matt, så den er ganske dewy. Og du kan fint bygge den opp med et lag til, som lag 2.
I tillegg så er jeg ganske overrasket faktisk at det ser nesten ikke ut som at du har bare foundation, så jeg virkelig likte denne her nå utrolig godt så langt. Jeg synes faktisk at det er en av de foundationene som har gjort at huden min ser best ut. Definitivt en sånn light til medium dekkende. Og ja, veldig lett foundation. Det ser nesten ikke ut som jeg har noe foundation på meg. Og det er noe jeg liker ekstremt godt, i hvert fall da jeg ikke egentlig gidder å ha så innmari mye sminke på meg. Så jeg synes den ser ekstremt bra ut. Da skal jeg ta og gå inn og legge resten av sminken min, så kommer jeg tilbake igjen med når jeg er ferdig sminket. Ja, da har jeg tatt og fått lagt resten av sminken min, og jeg må bare si at jeg er utrolig overrasket av foundation her. Den ser så naturlig ut, og alt som du legger over blender seg enkelt inn, og liksom, selv om jeg satt den, det eneste er kanskje at når jeg satt den med pudder, så la den ikke se helt mattende. Men det er fordi at jeg har litt glødende pudder også da. Så jeg har jo oljet ut, men jeg vil på en måte ha litt glød, så jeg liker det utrolig godt. Men kanskje hvis du har oljet til hud, så vil den kanskje bli litt sånn, litt for du, hvis du ikke satt den med et helt matt pudder. Det ser rett og slett, jeg tror det er lenge siden jeg har hatt en så fin foundation lagt liksom på fjeset mitt, fordi at det ser nesten ikke ut som jeg har noe på huden min, eller du ser det bittelitt, men du ser det ikke før du går liksom nært inn til speilet, og det er en ting jeg liker utrolig godt, og alt over bare la seg perfekt, og i tillegg så jeg liker at foundationen er litt dewy, så denne foundationen her er etter min mening så langt opp til forventningene, og i tillegg så er utrolig bra. Jeg er veldig spent på hvordan den vil på en måte holde seg på huden utover, siden den er ganske dewy. Så jeg kommer til å ta dere med og oppdatere dere litt underveis av dagen min. Så nå så er det klokka 15.33. Så da skal vi på middags besøk til bestemor, så jeg kommer til å oppdatere dere litt underveis. Eneste kanskje er litt sånn, en ting jeg la merke til, er at jeg brukte litt mye, men jeg tror også at jeg tok litt ekstra mye, for jeg vet jo ikke hvor mye jeg trenger, så hvis jeg trenger så mye som jeg tok nå hver eneste gang, så vil ikke denne her nå være så utrolig lenge, noe som er litt dumt, men jeg ser for meg at hvis nå når jeg får prøve den ut litt, så vet jeg akkurat hvor mye jeg trenger. I tillegg så har jeg lagt merke til at den er 50 ml, og det er veldig ofte at foundation generelt er 30 ml, så det at den er 50 er jo utrolig bra størrelse. I tillegg til at jeg liker at det kommer en sånn squeezeboks, og i tillegg at det går an å squeeze på den, for da får du ut alt produktet. Så den her nå er jeg utrolig spent på hvordan den kommer til å bli, så jeg skal ta og oppdatere dere. Så da snakkes vi litt senere, eller vi snakkes jo snart, men da har det gått noen timer, så ha det! Hei, og velkommen tilbake igjen til den, hva skal man si, siste utsjekkingen av foundationen. Jeg klarte, så var det så uheldig at jeg klarte å glemme kameraet mitt hjemme, så jeg fikk ikke filme noe som helst når vi var på middagsbesøket. Men jeg har fremdeles gått inn og sjekket litt forskjellige tidspunkt på hvordan ting ligger an med foundation. Så nå er klokka 9:50, og jeg skal da ta med sminka, så nå var det liksom greit tidspunkt også. Vi har akkurat kommet hjem, og jeg skal ta med sminka. Så en ting jeg har følt med litt utover dagen, selv om jeg ikke har filmet, så 3 timer etter at jeg hadde tatt på sminka, så tok jeg og gikk på bad og sjekket, og da var ikke jeg oljete, jeg hadde fått litt mer på en måte glød, så jeg var litt sånn, ikke oljete, men jeg var shiny. Det var på en måte en naturlig glød som huden på en måte gir, men jeg var liksom ikke oljete, så det var liksom, det var ikke sånn, det lå et lag med olje. Akkurat nå så har det blitt mer oljete, men det eneste som jeg har å liksom tilføye da,
er at jeg har spurt både mamma og pappa hva jeg faktisk syns, for jeg har på en måte sett meg litt med forskjellige foundation og har liksom spurt om jeg syns det ser ålreit ut og liksom forskjellige ting flere ganger tidligere. Og da sa jeg at jeg var mye mindre ålreit enn hva jeg vanligvis pleier å være da, med enkelte foundationer. Og jeg må si meg helt enig at denne foundation her, den er utrolig bra i forhold til hva på en måte det er ingen foundation som ikke har blitt så ålreit. Og i tillegg, en ting jeg liker veldig godt, er at den er ålreit, men den har på en måte ikke reist vekk. Den er fremdeles liksom fin, og det er bare liksom, du ser bare at det skinner litt og sånn. Og jeg tenker at du kan fint miste nesa. Det er liksom det eneste er bare nesa. Eller så den har blitt shiny i panna, men det er helt greit for meg. I tillegg til haka og litt på skinna. Men det er nesa som er på en måte det verste med meg. Jeg har jo på en måte oljete dekombinert, så det er helt klart nesa som er det verste. Og på en måte jeg er mye. Nå har jeg jo ikke prøvd en hel dag da. Jeg har bare prøvd fra klokka var rundt sånn 3 og til nå. Så det er vel jeg har stort sett hatt den på meg nå i 6 timer. Nei, 7 timer. Og helt klart hatt med foundation på mindre tid, og det har sett enda verre ut. Men jeg er jo egentlig ganske fornøyd. Om det er noe selv fra den siden med primer og uten primer. Jeg valgte kanskje at den siden med primer har holdt seg litt bedre da, men ellers så er det ganske likt. Sånn pudder, altså blush og kontur, nei, blush, bronzer og highlighter. Jeg er fortsatt det samme og alt det der nå. Eneste er bare at det har på en måte ikke smuldret opp, men liksom gått litt mer i seg på en måte. Sprekker litt mer opp på den siden. Det er liksom ikke sprekker opp heller. Jeg vet ikke helt hvordan jeg skal forklare det, men jeg er helt klart overbevist om den foundation her er en utrolig bra foundation, og jeg er spent på å prøve den ut flere ganger nå og liksom se hvordan den er liksom en hel dag på skolen og liksom både med og uten primer og forskjellige primer. Så jeg er helt klart stor fornøyd med hvordan den er nå bare etter første gangen. Men jeg kommer til å oppdatere dere om jeg liker den. I tillegg, sånn, hvis den blir en stor favoritt, så kan det hende dere ser den i en favorittvideo. Så sier jeg meg ferdig med denne videoen her. Og jeg kan kanskje ta som dere inn, så dere får se litt hvordan den øljete situasjonen min er akkurat nå. Men i hvert fall, jeg er stor fornøyd med denne foundationen her så langt, og jeg håper at du likte å se på videoen, selv om jeg ikke viste noen flere, liksom, flere løpet av gangen løpet av en dag. Men sånn går det når det er første underlag og første impression, og egentlig ikke har helt fått inn at du må ha mer kamera. Men jeg skal bli flinkere på det, og jeg er helt klar til min neste første impression, så skal jeg virkelig huske det. I tillegg til at jeg skal prøve ut en hel dag. Men jeg håper at du likte denne videoen her, og synes det var litt morsomt å se dette her nå da, selv om jeg ikke filmer så innmari mye. Men om du liker videoen, husk å gi en tommel opp, og om du ikke har abonnert på kanalen min, så kan du gjerne gjøre det. Og så snakkes vi i min neste video. Ha det!